Ja da. Ja, med den bilen. Følg med nå, to sekunder, så skal jeg ut og kjøre. Dette 1984. Veldig fint år. Det skjedde ingenting. Ok, to sekunder. Nå. Det fint på en sånn person. Se hånda! Faen, hva er det du gjør? Du er i kameraet mitt! Du er ikke lov å være i kameraet mitt! Folkens, vi skal ned til Bekkelund. Vi skal titte på dette flotte året. Vi skal høre hva Bekkelund og Arve Tellefsen opplevde i USA når flyet styrta smalt i veggen. Full burn-up. Gutta hopper ut. Får seg nye dresser. Får seg mange ting. Lurer alle forsikringsselskapene. Dette ARK med stor bil. For dere, så må dere få oppleve det kuleste som er i verden, nemlig rock'n'roll. Kom igjen, folkens! Kjell Bekkelund. Det er meg. Hei, hei. Mitt navn er Arne. Aldri hørt om det. Det for meg er det stort å møte deg, da. Det skjønner jeg godt. Ja, det er litt surt for deg å møte meg, da. Nei, jo, si ja. Nei, han vil ikke si ja. Lars! Det er jo jeg fant meg her. Så bare står du sånn, da. Sånn. Og så later du som ingenting. Og så tar du på deg det utstyret her. Og så går jeg inn til Kjell Bekkelund, og så kommer du inn etterpå. Så møtes vi deg i 84, når det flyet styrte ut. Så har jeg hørt rykter om at du egentlig aldri ble våt, da. Men at du bare gikk gjennom hele flyskroget, ut på andre siden, og bare rett ut på taxfree. Ordnet jeg to dresser, og kjørte dem rett på forsikringen, og bare kom her tilbake. Ja, med forsikringen er riktig, men jeg ramlet ned i vannet. Ja, men har du noen gode triks når det gjelder forsikring? Nei. Jo, ta et lite sånn... Nei. Men når er det du skal spille? Ja, jeg skulle gjerne hatt deg gårlig fortest mulig, så de sitter og venter på meg på prøve i konserthuset, konsert i kveld. Jøs, trenger du en operasanger? En liten fagott? Nei, det har jeg ikke noe bruk for. Operasanger som spiller fagott, det er jeg aldri. Det er lite bra! Jeg har så gitt på at du skal bare ta en liten skala for meg. Det gjør jeg ikke, har ikke tid. Kan, jo, gjør da! Nei, har ikke tid. Men hva gjør vi når operasangeren kommer, da? Det gir faen det. Det er bra å ta bilde av Mikkelen, han sier det. Hva gjør du med operasangeren? Det gir faen det. Sånn skal det være. Yes, der kommer han! Kjell Bekkelund, nice to meet you. I hope so. You are you just speak Belgian? I don't really know, but... You don't know how to speak? I don't really know. I tell you something. Men, har du ikke sett at han har bøffet parikken til Gislefoss? Nei. Det er Gislefoss også. Det er jævla litt av tiden konsert i kveld, og det står noen andre og venter. Ok, the opera singer. Can you wait in the garden, please? Very nice opera singer. Men Bekkelund, kan jeg stikke? Kan ikke du bare si til lytterne at se på ARK, det er den eneste viktige TV-kanalen i Norge? ARK, verdens beste, sier han selv. Sier hvem? Du. Nei, du. Nei, det gjør jeg ikke. Jo, du sier det. Nei, jeg gjør det ikke. Jo, vær så snill. Nei, jeg gjør det. Bare si at du, det er det beste du vet. Jeg mener ikke at det er det beste, jeg aner ikke hva det er. Jeg ljuger ikke. Alex Roséns kringkastning, det er det beste Kjell Bekkelund vet. Det var dine ord. Sånn, og